Hei! Det er meg, Jenny. God morgen. Klokken er 7 på morgenen. Jeg tenkte å lage enda en ukesvlogg. Jeg vet ikke om jeg skal klippe på meg først, eller spise frokost først. Taklyset på kjøkkenet mitt funker ikke. Jeg tok noen skiver med ost i ovnen. Og så skal jeg spise det til frokost. Jeg tror ikke jeg hadde trengt å våkne så tidlig som det jeg gjorde. Men det er bedre å våkne tidlig enn for sent og ha dårlig tid. Så nå skal jeg sitte og spise frokosten min. Hvor mange alarmer har jeg på? Hva kaller man dette? Ostesmørbrød med ketchup og grillkrydder. Og så har jeg laget iste. Og så skal jeg se på TV. Det er fortsatt mørkt ute. Jeg er iskald. Jeg tenkte jeg kunne ta og kle på meg de ordentlige klærne jeg skal gå med i dag. T-skjorten min er litt gjennomsiktig. Jeg får ta på meg klærne jeg skal gå med i dag. Jeg vet ikke hvorfor jeg har valgt å gå med T-skjorte. For det er ganske kaldt ute. 80 grader. Singlet du nå? Men ja. I går gjorde jeg klar kaffe med sånn presskannekaffe. For jeg fikk en sånn presskanne av tanten min. Nå skal jeg lage iskaffe av den kaffen. Kaffe! Giga isbit! Og så vaniljemelk. Dette er hva jeg gjør på morgenen. Jeg setter frem i iskaffen min der, imens jeg steller meg. Så kan jeg drikke iskaffe og ordne meg samtidig. Jeg skal sminke meg, og så fikse håret mitt. I dag skal jeg på en ny jobb. Nå skal jeg bare fikse meg, så vi snakker etter det. Nå har jeg gjort meg klar. Jeg vet ikke hva jeg syns. Se håret mitt da! Jeg har faktisk brukt voks til å ta håret mitt bak. Jeg vet ikke hvorfor. Hjelp. Jeg følte jeg hadde veldig stort hode når jeg hadde tatt håret mitt bak sånn som dette her. Men nå kan jeg prøve å vise hva jeg går med. Jeg har på meg en singlet. Og så bare en sånn, jeg vet ikke hva det her er. En ting. Svart bukse. Nike-sko. De har lilla såle. Så skal jeg gå med sauevesken min. Jeg angrer på klesvalget mitt. Jeg angrer på hvordan jeg har ordnet håret mitt. Men jeg rekker ikke å gjøre noe med det. Nå skal jeg på jobb. Jeg skal gå ned til Danmarksplass. Og så tar bybanen. Så vi snakkes. Det har gått veldig mange timer siden siste filmer. Jeg har vært på jobb. Jeg tok jo bybanen hele jobb. Men så kom Theo da og hentet meg i bilen min. Og så kjørte han seg selv hjem. Og så tok jeg bilen min med meg hjem til leiligheten. Det er lekkasje i bilen min. Jeg er litt svimmel. Jeg er inne i leiligheten. Jeg holder på å lage meg noe jeg kan spise. Fordi jeg er skrubbsulten. Jeg er så sulten. Det er nesten krise. Jeg har også laget meg is til. Her er middagen min. Jeg vet ikke om jeg kan se det. Det er taco-lefse som jeg har hatt på pannen. Så skal jeg ha sånn saus av. Jeg kom på noe! Jeg har chips. Det var veldig godt med mat. Det så ikke så godt ut, men det smaker godt i hvert fall. Jeg er nå i hvert fall fornøyd. Jeg har en IKEA-pose med klær jeg har nødt til å vaske. Og vaskemaskinen er nede i kjelleren. Det er en sånn felles vaskerom for alle som bor i bygget her. Jeg bytter til genser for jeg frøs. Og så har jeg drops i munnen. Kamera vil ikke fokusere. Jeg tror det betyr at det spøker. Nei, men det skjer ikke så mye spesielt i livet mitt akkurat nå. Kan jeg ikke filme når jeg er på jobb? Så jeg kan egentlig bare filme ting jeg gjør hjemme. Eller hvis jeg handler. Gjør andre hverdagslige ting. Jeg er egentlig veldig kvalm nå. Kvalm? Jeg bare generelt føler meg ikke så bra. Så jeg har satt meg i sengen. Så jeg ikke blir overrasket hvis jeg sovner nå. Men hvis jeg sovner, god natt. Hallo? Jeg la meg til å sove med sminke. Ikke en god idé. Det er iskaldt på rommet mitt nå. Jeg har sovet med vinduet mitt åpent i natt. Jeg har fortsatt et laken som gardin. Jeg er både veldig glad i høsten, og ikke glad i høsten i det hele tatt. Jeg er iskaldt nå. Jeg har ingen planer i dag. Men det er jo litt deilig da. Nå har jeg fått på meg klær. Sånn halvveis i alle fall. Hva er dette her for noe? Joggebukse, dette genser, solskinner. Jeg lurer på om det er kaldt utenfor. Det lukter kaldt. Gi det mening. Det lukter kaldt. I hodet mitt gir det mening. Jeg skal ta på vannkokeren, sånn at jeg kan lage kaffe. Jeg må rydde her. Jeg tenkte jeg skulle lage meg litt iskaffe, fordi det smaker godt. Og forresten, jeg har ikke gjort noe særlig med kjøkkenet mitt. Det er fortsatt grønt. Jeg er ikke den største fanen av det, men det får gå. Jeg har fått meg en presskanne, så jeg kan lage kaffe i. Det er det jeg holder på med nå. Jeg vet ikke om jeg gjør det her riktig da. Jeg bare gjør noe egentlig. Så presser jeg den greien her ned. Jeg skal sette den i kjøleskapet litt. Og så når jeg har hatt den i kjøleskapet litt, så skal jeg lage iskaffe. Ah, den koppen med kaffe. Kult. Det har skjedd noe rart med egget oppi her. Jeg skal fortsette på iskaffen. Her er koppen med kaffe. Her er en stor isbit. Og så fyller jeg resten med vaniljemelk. Det var veldig fullt glass. Og her har vi frokosten min. Iskaffe, iste, skive med egg og majones. Det var kanskje litt mye majones. Og nå skal jeg se på Disney Plus. Jeg elsker iskaffe. Nå er klokken 12:24. Men nå har jeg funnet fram klær. Og så skal jeg stelle meg. Og så kommer Theodor og henter meg. Så skal vi på vestkanten, tror jeg. Jeg må kjøpe en skjorte eller bluse som jeg kan gå med på jobb. Men jeg må først bare få på meg klær. Nå kan jeg snakke og gjøre meg klar. Og så har jeg gjort meg klar. Jeg skal vise hva jeg går med. Jeg går med en vanlig genser fra Better Goods. Og så noen eventyrbukser. Det er mormor sine gamle turbukser. Som kan bli gjort om til shorts. Og de går jeg med uironisk. Er det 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 heter? Jeg tror det. Og så går jeg med høye Air Force Ones. Og så kommer Theodor og henter meg. Jeg har allerede sagt alt dette. Det blir jo gøy. Jeg må finne pengene mine. Jeg tror også at jeg dropper å ta med veske. Fordi denne buksen har så mange gøye lommer. Her er en lomme. Lommer på rumpen. Den sidelommen her er to lommer. Så da dropper jeg å ta med meg veske. Jeg synes det er genialt. Jeg skal stå her og vente på Theodor. Kanskje jeg egentlig burde ha et jakke på meg? Klokka mi sier det 20 grader. Jeg liker balkongen min, men jeg er ikke ute på her så ofte. Fordi jeg har ikke noe bord og stoler. Er det Theodor? Der er Theodor! Jeg sa jeg skulle stå her og se når han kom. Kanskje jeg må løpe ned til han? Skru av lys. Beste ting noensinne. Nå ringer Theodor meg. Hallo? Jeg kommer. Nå er
vi på matbutikken. Jeg tenkte å kjøpe meg en Red Bull. Og så har jeg vært på en smørut og kjøpt en kjorte ting. Theodor skal fikse noen greier på bilen, så jeg skal åpne Red Bull jeg kjøpte. Nå har vi bestilt mat på Joffs. Jeg er skrubbsulten. Jeg har ikke energi. Men vi var på Biltema. Jeg kjøpte to sånne hvite lys. To grønne lys. Og to sånne lys. Morgen min rumler. Jeg er i alle fall sulten. Jeg skal tenne lys når jeg kommer hjem. Jeg har bestilt burger. Og nå skal vi kjøre til vårt faste spisematsted. Vi valgte å stå her i stedet for. Og her har jeg burger. Jeg er skrubbsulten. Jeg skal ta om klokken er 8:30. Vannkokeren er på. Jeg skal lage med nudler. De nudlene her er helt sikkert utgått på dato. Jeg kastet pakken før jeg fikk sjekket. Og jeg har ikke tenkt å grave i bosset for å finne ut at de er gått ut på dato. Det orker jeg ikke, for da kommer jeg ikke til å spise dem. Selv om jeg innerst inne vet at de har gått ut på dato. Det er mørkt ute. Jeg kjenner jeg er sliten. Se på lysene mine. Det gir meg livsglede. Nå skal jeg spise nudlene mine. God morgen! Nå skal jeg ta og dra på jobb. Jeg ser litt merkelig ut med skjorte. Hei, klokken er 13:55. Jeg tenkte å dra på lagunen, fordi... Jeg vet ikke. Det er i hvert fall planen min, da. Forgetting of lager. Ja, det var det jeg skulle si. Vi har vært på lagunen. Fant ingenting. Vi skal kjøpe litt fine klær, så vi skal ha et fint besøk neste uke. Jeg drikker en frappe-type ting. Meg og Theodor er i leiligheten. Jeg var nettopp nede på butikken med Henning. Og vi kjøpte hver vår hund. Vi reddet de fra matbutikken. Og min skal bo på sofaen min. Og så er Henning sin i sin leilighet. Det er hund A og hund B. Så hentet jeg en pakke. Det var hovedsakelig derfor jeg kjørte ned på butikken. Jeg sa Theodor igjen her. Tok med meg Henning. Kjørte ned på butikken. Nå skal jeg åpne pakken min. Jeg skal åpne den. Jeg håper det jeg har kjøpt passer. Fordi jeg liker å kjøre retur og sende ting tilbake. Jeg kommer til å bli så lei meg hvis dette ikke passer. Men jeg har kjøpt en boblejakke. Enten begynner jeg å grine, eller så blir jeg glad. Jeg greier ikke helt å vise hvordan den ser ut, for det er fortsatt mørkt, og jakken er helt svart. Men jeg er i alle fall fornøyd, så det blir ingen tårer fra meg nå i hvert fall. Nå greier jeg meg uten å grine. Jeg kan overleve vinteren i den her, til og med hun likte den. Du kan i alle fall stramme den på midten her. Jeg sitter på rommet, på gulvet. Nå skal jeg åpne den andre tingen, og den siste tingen. Jeg bestilte forresten dette her fra Naked, eller N-A-K-D. Jeg vet ikke hvordan man skal si det. Jeg tror ikke jeg skal si noe mer om den her. Det er en bukse. Jeg må først prøve den på. Det er en skinnbukse, men igjen, det går ikke å se det, for det er for mørkt her. God morgen! Jeg har ikke klokke på armen, så jeg vet ikke hva klokken er. Google, hva er klokka? Klokken er 11:43. En ting. Leiligheten min ser helt bomba ut akkurat nå. Overalt er det bare ting. Så det må jeg prøve å ordne opp i. Og jeg har suttet på en pizza til meg og Theodor, fordi Theodor sover i natt. Så da skal vi spise pizza til frokost. Sunn frokost, dette her. Nå er det lyst ut, så jeg tror det er lettere å se buksene nå. Det er skinnbukse. Falsk skinn da. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal style de enda. Så nå går jeg med en hettegenser og vanlig Nike-sko. Og så tenkte jeg å bare ha denne brune vesken. Men jeg er veldig fornøyd med buksene i alle fall. Jeg må bare finne ut av hvordan jeg skal bruke de. Jeg har fortsatt med Theodor. Hvor er han? Jeg har mistet han. Vi er i bilen. Jeg drikker en energidrikk. Vi bare kjører på alle kjøpesentrene vi finner. Og så er det klær, finner ingenting. Nå er klokken 23:45. Jeg har besøk. De liker meg ikke. Jeg går. Vi har prøvd å ta bilder til døren min. Dere kan si hva dere likte best. Her er i alle fall alle bildene. Jeg går hjem. Jeg har kjørt Theodor hjem. Jeg skal snart på jobb. Jeg har dusjet. Det er derfor håret mitt er sånn. Og nå holder jeg på å lage meg middag. Jeg jobber fra 7 til 2 på natten. Det har jeg aldri gjort før, så jeg er veldig spent. Det tar lang tid å lage middag. Og jeg lager ikke komplisert middager engang. Jeg lager bare pasta. Nei, makaroni. Men noe makaroni-saus-greier. Jeg har ikke lys på kjøkkenet. Utenom over ovnen. Og en liten lampe her. Fordi taklyset er gående. Her er middagen min. Pasta. Og så har jeg drysset ost på toppen. Jeg vet ikke om det er godt, men jeg får se. Jeg har gjort meg klar for jobb nå. Jeg skal jobbe til klokken 2 i natt. Dette blir veldig spennende. God søndagsmorgen. Jeg kom ikke hjem før sånn klokken 5 i natt. Jeg var ferdig på jobb 2 i natt og kom ikke hjem før 5. Fordi jeg ble hentet av Theodor og kompisen vår. Og så kjørte vi rundt. Jeg vet ikke. Vi bare endte ikke opp med å være hjemme før sånn 5 i natt. Hvis du ser vekk fra rotet, så har jeg i alle fall laget meg bananpannekakker til frokost. Og så ser jeg på Disney+. Og nå er klokken 15:29. Og jeg spiser frokost. Oh no. Men jeg tenkte i hvert fall å avslutte denne ukes vloggen her. Fordi at nå skal jeg bruke resten av søndagen min på å rydde hele leiligheten. Og da skal jeg filme at jeg rydder alt. Så det blir min neste video. Rydder og vasker hele leiligheten. Så det skal jeg gjøre nå. Tusen takk for at du så på denne videoen. Jeg håper du likte den. Jeg vet ikke helt hva jeg har fått filmet. Dette var en veldig rar uke. Jeg har generelt ikke hatt en rutine denne uken. Vært litt sånn... Jeg vet ikke. Men nå avslutter jeg videoen. Og så snakkes vi med neste video. Da er det bra! Rainy, rainy day.
Hei, Nyrøy!